Hei, velkommen til NAV. Du snakker med Anne Brekke. Ja, du hei. Det er Jim Dommersson som ringer. Ja, hei. Hei. Hva lurer du på i dag? Du, det jeg lurer på, det er rett og slett, jeg sitter og ser, jeg holder på med en sak her på, om den der økningen i trygdeavgifta på ufør. Men det som er, jeg ser på brevet jeg fikk av dere fra 22. oktober 2014, at beregningsgrunnlaget mitt, eller kompensasjonsgraden min, er på kun bare 55,78. Hvorfor ja. Er det? Hvorfor er den satt så lav når det egentlig i... Men du, neste spørsmål er, ja. Jobber du ved siden av utfordringen? Nei, overhovedet ikke. Nei, men det har ikke noen betydning. Ingen betydning for deg. Nei, ok. Nei, ingen betydning for deg om kompensasjonsgraden hvis ikke du jobber. Det er bare hvis du tjener over fribeløpet at denne har noen betydning. Ja. Jobber du ikke, har ikke kompensasjonsgraden noen betydning. Men det jeg da lurer på... Nei, likevel. Hvordan... Ja. Nei, også, du snakket jo om at du kom med i... Ja. Ja, det jeg lurer på. Altså, etter mine beregninger, så 66% av det er 459.942 kroner. 66% av det er jo egentlig 303.561 kroner og 72 øre. Ja, men nå hadde du uførepensjon før du fikk uføretrygd. Hadde du ikke det? Ja. Sånn at når du fikk da uførepensjon, vedtak der, det var i 14, og så var det overgangsregler. Og så hadde du nå et vedtak på meningen av uføretrygd. Som alle andre fikk du da det brevet i 2014. Mm. Ja. Og dette her har jo da, nå må jeg bare se igjennom. Ja. Det jeg ikke skjønner er hvorfor i all verden jeg har havnet altså nye på 55% og ikke på 66%. Nei, du hadde, altså før så var uførepensjon beregnet på en helt annen måte. Så når du ble uføretrygd, ble den beregnet på en ny måte. Men du hadde uførepensjon, og da var det bare en justering på faktorer som kom inn i bildet. Ja, det her, og det vil si? Det vil si at du hadde en uførepensjon, og så omregnet med den i et regelverk som gjaldt av faktorer, og da fikk du da en høyere uføretrygd fordi du skulle skattes mer, og du skulle da i utgangspunktet sitte igjen med det samme i utbetaling. Ja, men det gjør jeg overhovedet ikke. Ja, la oss nå se noe da, Tone. 2015. Jeg har også uføre fra Sverige, som egentlig, jeg synes... Ja, men den blander ikke hjemme opp i. Nei, det som er problemet er jo at den skattesatsen som er satt, den rammer jo den inntekten, og den ja, rammer jo... Ja, men Tommy, nå blander vi kort da. Nei, jeg kan snakke om uføretrygd. Jeg kan ikke snakke om den skattesatsen som du har på uføretrygden. I utgangspunktet har du nå fått en uføretrygd ut fra det du hadde i en uførepensjon, og så skulle du trekke skatt av det, og du skulle sitte igjen i hovedsak med det samme. Kan du forklare, hvor henter dere inn bare i trygdeavgift, så betaler jeg 10 000 kroner ekstra nå? Ja, men jeg kan ikke svare om jeg kan ikke... Trygdeavgift er innbakt i skattetrekken. Ja, men slå den.
trygdeavgift jo et eget regelverk som ikke har noe ja, det vet jeg også. Men når, når, jeg inne, når lovnaden fra, når lovnaden fra Stortinget var at ingen skulle tape. Ja, noen tappte. Noen tappte mye. Det kan ikke vi noe for. Det regelverket som de da gjorde. Men trygdeavgiften, det kan ikke jeg gjøre noe med, altså. Det jo et eget regelverk. Ja, men altså, da, vi snakker om uføretrygden. Jeg ja, men da, om uføretrygden. Da, da, ja, og da skal jo egentlig, da burde jo det gå inn og kompensere. Altså, det burde jo gått inn nei, og kompensere. De, ja. Nei, de har ikke kompensert for trygdeavgiften. Nei, bare, bare der det 10 000 kroner for meg da. Det 10 000 kroner nå på tredje året. Mm. Altså, det 30 000 i netto tap. Ja, men det har ikke tatt høyde for. Nei. Det har tatt høyde for skatten, men ikke trygdeavgiften. Ja, altså skatten jo i, i skatt. Ja. Trygdeavgiften ligger jo inn, innbakt i skattetrekket. Ja, det jo en del av skatt. Du har jo nesten ikke skatt. Har ikke jeg skatt? Du har nesten ikke skatt. Jeg betaler da vanlig, helt fullstendig vanlig skatt jeg i dag. Ja. Uansett så taper jeg altså over 10 000 kroner, bare på trygdeavgiften. Mm. Ja, i hvert fall det helt hårreisende. Jeg holder på med en sak på nettet. Mm. Jeg har bare ikke kontakt med arbeids- og sosialdirektoratet og greier. Mine samtaler blir tatt opp, så dette jo, det går rett ut på nettet. Ja, men det greit. Mm. Men det det du får, og fra skatten din har du da i utgangspunktet, nå har du da 5, og det jo da tabellen som gjør. Har du vært i kontakt med skatteetaten og hørt om du har rett skattetabell? Ja, altså, jeg regner med at de... Nei, nei, det ikke det jeg spør om. Nei. Jeg spør om du har sjekket det. Ja, jeg får i hvert fall igjen penger. Ja, men da burde du jo kanskje hatt et lavere skattetrekk. En nei, lavere altså, tabell. Da ringer du skatteetaten og hører, har du rett skattetrekk? Nei, jeg synes det greit å få igjen, men... Ja, ja. Men hvor mye får du igjen da, Jim Tommy? Du, det som merkelig, i fjor fikk jeg igjen 18 000, og i år får jeg igjen bare 4. Ja. Det var fordi at du da året før så trekkte mye mindre skatt. Eller du trekkte mer skatt året før, og hvor mye du får igjen eventuelt i år, det må du nesten snakke med skatteetaten om du har rett skatt. Så det da må du huske på når du snakker om trygdeavgiften som du da betaler på 10 000 kroner. Som jeg betaler, mer enn, mer enn 10 000. Men, det bare forskjell mellom 5,1% og 8,2% som er på 10 000 kroner. Men Jim Tommy, det jeg ser, det at du betaler helt normal skatt til Norge. Ja, jeg betaler helt normal skatt, men i den så ligger det altså, det som problemet, inn i den skattetrekken der, så ligger det en ulovlig... Men da må du ta det med skatteetaten din, Tommy. For jeg det har ikke noe med skatteetaten å gjøre, det har noe med hele uføreordningen til Arbeiderpartiet som trådde i kraft 1.1.2015. Mm. Men den får ikke jeg gjort noe med. Nei, det vet jeg også. Men jeg prøver, jeg prøver å få gjort den om. Ja, men da må du skrive mange brev. Ja, det vet jeg også. Ja. Det er derfor jeg skriver på nett, og derfor jeg tar opp mine samtaler. Men skriver du på nett? Men det hjelper ikke. Du må jo sende skriftlig brev. Også det går jo selvfølgelig, så blir det jo selvfølgelig sendt også. Jeg har over 650 000 som har vært innom sidene mine, så jeg har ikke nok spredd da. Ja, men hjelper å spre det når ikke du får nye vedtak i regjering? Det som er problemet er at det ikke er en jævla en eneste politiker som vil ta tak i det, for at de vet at de har gjort feil. Ja, men nå kommer vi inn i politikk, Jim Tommy. Og så dette her, altså dette bestemt. Det jeg sitter ikke og bestemmer at det skal endres noe på dette. Hvorfor skal jeg tape nesten 60 000 i året
på forskjell på en gammel utregning. Ja. Det er bare sånn det er. Det går ut på helt egne faktorer som ble brukt når man tok alle uførepensjonen over til uføretrygd. Så hvorfor du skal tape, det det noen som tapte og noen som ikke tapte. Så det er ingen, og det er ingen som gidder å ta tak i det. Selv ikke NAV selv. Vi må forholde oss til regelverket, ja, men, og ikke noe annet. Men når dere oppdager at noe er gærent, har ikke dere noen varsel i det hele tatt, eller gidder dere ikke gjøre noe med det? Det vi, når vi har sett noe som slår feil ut, så er det klart at vi sender videre opp det, men vi kan jo ikke vite om de gjør noe med det eller ikke, men vi sender opp meldingen. Følger dere opp deres egne saker? Vi følger opp alle saker, Tommy, men ikke regelverkssaker og endring av regelverk. Vi sender meldinger om dette, og så får vi eventuelt svar om det blir noen endringer eller ikke. Det har vi egne systemer på. Ja, tydeligvis ikke gode nok. Det kan godt være som du mener det, men når det, regelverket slår, så må du snakke med, det er ikke vi som har bestemt regelverket, da må du ta det med politikerne og departementet. NAV har vært med og utarbeidet den her. Ja, jeg har ikke vært med på det, Slåen, for dette her skjedde lenge før min tid. Nå anklager ikke jeg deg heller. Jeg snakker om NAV, jeg snakker ikke om deg som person. Men du representerer NAV. Jeg representerer hele NAV når det gjelder da uføretrygd. Og det jeg kan si til deg er at regelverket, det ble bestemt, og det var politisk bestemt. Det, ja, det var til og med enstemmig, så vidt jeg vet. Nei, det var det overhovedet ikke. Hvem var det som stemte imot da? FRP. Ja. Da får du ta denne saken med FRP. FRP var det eneste parti som stemte mot, alle de andre stemte for. Ja, ja. Men da tar du denne med FRP, som da eventuelt kan da, det er jo de som sitter og styrer nå da, da kan jo de eventuelt endre det, da må du ta det. Har du mistet noen år på skolen? 27 er fortsatt mindre enn 142 stortingsrepresentanter. Ja, men hvem sitter i regjering da? Hjelper det? Hva er regjeringens oppgave? Svar meg på det. Hva som står i den norske lover? Hva er regjeringens oppgave? Slåen, jeg kan ikke svare på det hele norske. Kan du ikke det? Nei. Nei. Du kan ikke inndelinga i en lovgivende og en... Jeg kan folketrygge, men jeg kan ikke det andre slåen, så nei, da har du kommet til feil person. Det skjønner jeg jo. Det skjønner jeg. Ja, nei, men det var bra. Stor... Men da må du ta det med politikerne, sånn, akkurat sånn som du sa det måtte gjøre. Regjeringen må gjøre flertallet på Stortingets vilje, da. Om man ikke gjør det, så fører det til regjeringskrise. Det er noe alle som har mer enn dag tre i barnehage vet. Ja, men så flott. Ja. Men da vet du utrolig mye mer enn meg. Ja, tydeligvis. Da trenger ikke vi diskutere det. Da får du ha en fortsatt fin dag.